Hva er spesielt med årets fredsprisvinner? Det som i hvert fall et spesielt kjennetegn ved han, det at han en mann som ikke gir opp. Han satte seg tidlig som mål å få til en fredsprosess, og det var fryktelig vanskelig. Og gang på gang var det sånn at det så ut som den fredsprosessen skulle havarere. Men han har ikke gitt opp håpet, og hele tiden klart å samle ny energi og ny entusiasme rundt fredsprosessen. Hva de største utfordringene president Santos og colombianere flest står overfor i tiden fremover? Colombia jo et land med mange veldig store problemer. Det mye fattigdom, mye ulikhet, et kjempestort narkotikakriminalitetsproblem. Så det nok de største problemene, i tillegg til den væpnede konflikten. Nå håper vi at den ved veis ende, så da det de sosiale og økonomiske problemene som de største utfordringene som gjenstår. Hvordan kan fredsprisen påvirke Santos sitt arbeid? Det får vi nå høre av hva han selv sier når han kommer hit i morgen. Men jeg har sett intervjuer med han hvor han jo veldig tydelig på at fredsprisen nærmest kom som en gave fra himmelen og gjorde det mulig for ham å få ny fart i fredsprosessen. I år ser vi et nytt debattforum. Kan du si litt om det? Ja, det det vi kaller et Nobel Peace Prize Forum Oslo, hvor vi hvert år vil ta opp et stort, viktig, brennbart tema som går på krig og fred i verden, og belyse det ved å invitere fremtredende internasjonale eksperter til å komme og snakke, diskutere om det her i Oslo. Hvordan det å ha et navn som Henry Kissinger på deltakerlista? Kissinger en omstritt person for ting han var med på å gjøre som politiker for 40 år siden. Men han samtidig en av verdens fremste forskere på amerikansk utenrikspolitikk og internasjonal politikk. Og det i den egenskapen han invitert hit. Dere har jo jobbet for å engasjere flest ungdom. Føler du at du har fått i det? Jeg håper det. Vi ser jo veldig stor interesse rundt fredsprisen på Nobels fredssenter, altså at unge mennesker interessert. Men vi er sikkert ikke gode nok ennå. Vi prøver å ta i bruk mer sosiale medier, så dette forumet som vi nå snakket om, det skal være mulig å følge på YouTube og gjennom Facebook. Blant annet, og på den måten vi jo ganske sikre på at vi når ut bedre til ungdom. Hvordan har tida som direktør ved Nobelinstituttet vært til nå? Den har vært veldig inspirerende, veldig travelt. Det skjer noe hver eneste dag og mange uventede ting, men også veldig mye spennende og inspirerende. Hvordan det vært å ha hatt en slik stilling? Nei, du føler deg ganske privilegiert, for man får sjanse til å treffe mange flotte, spennende, interessante mennesker, og man jo med på prosesser som vi mener meningsfulle og kan bety noe i verden. Lykke til med Nobeldagene. Takk skal du ha.